ikke klasse. Jeg skal først starte med liten child's pose, hvor jeg går frem, setter hendene I gulvet og pannet ned, og slipper sette bak på føttene mine bak. Helt bak. Da går over den strekken med å skyve hendene fremover og komme helt ned med pannen din. Vi her på en innpust. Og på en utpust kommer du frem og opp, setter knærne ut til siden, og hendene bak I ryggen, og slipper hodet bak. Og kommer ned. Så legger meg strak ned på håndkleet mitt her nå. Strekk ut begge føttene først. Og kom opp I en figure four. Ta det ene kneet til siden. Og trekke godt bak for å få en hamstring og en setestrekk. Bli her på en innpust. Og så slipper jeg bare kneet over på motsatt side. Helt ned I gulvet for en twist. En ryggtvist, en hoftetvist. Og det åpner veldig godt I midjen. Og helt inn I hofte, muskelen og ut I core. Og bare se på din motsatte arm. Puste inn. Og komme tilbake igjen til figure four på motsatt side. Og bare trekke foten inn til brystet. Kan sirkle litt med tærne, føttene. Med ankelen din hvis du vil. Prøv nå å slippe kneet over igjen. Og jeg kommer ned I sanden, du kommer ned I matten din, mens den andre armen der, den går til motsatt side. Og nå snur jeg hodet andre vei for en liten strekk. Kommer tilbake igjen til senter og trekker begge knærne inn til brystet. Her I hoften, I psoas, vi veldig stramme. Så da det godt å trekke hendene ut på albuene og bare klemme godt inn. Helt til det slipper taket. Så blir den her. En liten stund. Pust inn med nesen din. Og ut. Kan du puste inn et ord som kan veilede deg I løpet gjennom dagen. For eksempel kjærlighet, eller medfølelse, eller space, altså rom til deg selv. Egen tid. Pust inn et ord som betyr noe for deg. Og pust ut det du ikke trenger, det du har lyst til å bli kvitt. En tanke som du ikke har behov for lenger. Og slipp den ut på under bakken. Løft brystet opp til himmelen, og kom tilbake igjen, og rull opp.